Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. Det er skjærtorsdag. Jesus og disiplene er samlet til påskemåltid. Jesus setter seg ned ved disiplenes føtter og vasker dem. Et forbilde for hvordan kirkens etterfølgere skal tjene ydmykt, slik mesteren og Herren viste oss. Å møte alle mennesker med respekt og åpenhet. Det er ofte vi glemmer mesterens eksempel, men påskefortellingen minner oss om han som tok på seg en tjenerskikkelse. I solidaritet renner hans øynes tårer med våre, og hans blod og svette er ett med vår kamp for rettferdighet, for gjenopprettelse og frihet. Guds inderlige ønske om å ta del i våre liv, i vår lengsel, i vår kamp. Det står skrevet i evangeliet etter Johannes. Det var like før påskehøytiden, og Jesus visste at hans time var kommet, da han skulle gå bort fra denne verden og til sin far. Han hadde elsket sine egne som var i verden, og han elsket dem helt til det siste. De holdt måltid. Djevelen hadde alt gitt Judas, sønn av Simon Iskariot, den tanken i hjertet at han skulle forråde ham. Jesus visste at far hadde gitt alt i hans hånd, og at han var utgått fra Gud og gikk til Gud. Da reiser han seg fra måltidet, legger av seg kappen, tar et linklede og binder det om seg. Så heller han vann i et fat og begynner å vaske disiplenes føtter og tørke dem med linkledet som han hadde rundt livet. Han kommer til Simon Peter. Peter sier, «Herre, vasker du mine føtter?» Jesus svarte, «Det jeg gjør, forstår du ikke nå, men du skal forstå det siden. Aldri i evighet skal du vaske føttene mine», sier Peter. «Hvis jeg ikke vasker deg, har du ingen del i meg», svarte Jesus. Da sier Peter, «Herre, ikke bare føttene, men hendene og hodet også.» Jesus sier til han, «Den som er badet er helt ren, og trenger bare å vaske føttene. Dere er rene, men ikke alle.» For han visste hvem som skulle forråde ham. Derfor sa han, «Dere er ikke alle rene.» Da han hadde vasket føttene deres og tatt på seg kappen, tok han plass ved bordet igjen. Så sa han til dem, «Forstår dere hva jeg har gjort for dere? Dere kaller meg mester og herre, og dere gjør det med rette, for jeg er det. Når jeg, som er herren og mesteren, har vasket deres føtter, da skylder også dere å vaske hverandres føtter. Jeg har gitt dere et forbilde. Slik jeg har gjort mot dere, skal også dere gjøre mot hverandre. Sannelig, sannelig, jeg sier dere,
Tjeneren ikke større enn Herren. Og utsendingen ikke større enn han som har sendt ham. Nå vet dere dette. Og salig dere, så sant dere også gjør det. Slik lyder Herrens ord. La oss sammen be den bønnen Jesus lærte oss. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Vår Herre Jesu Kristi nåde, Guds kjærlighet og den hellige ånds samfunn være med oss alle. Amen.